Vekterfaget. Kapittel 12. Førstehjelp for vektere. Kapittel 12-1. Innledning. Hver dag gir vektere førstehjelp til mennesker de møter på sin vei. Grunnopplæringen innenfor vekterfaget omfatter derfor en grunnleggende førstehjelpsopplæring. Vektere gjør ofte en betydelig første innsats på skadestedet og trenger gode verktøy for å kunne gjøre dette best mulig. Kapittel 12-2. Ringe etter hjelp. Ved akutte tilfeller skal du som vekter alltid kontakte AMK, det betyr akuttmedisinsk kommunikasjonssentral. Er du i tvil om du skal ringe AMK, så bør du alltid ringe. Ring med andre ord. Heller en gang for mye enn en gang for lite. Hvis du skulle blande sammen nummeret til nødetatene og ringe feil, vil du koblet videre til rett sentral, men det lønner seg å ringe rett nummer med en gang. Når du kontakter AMK, er det noen grunnleggende ting du bør formidle. Hvem? Forteller hvem du er, og oppgi telefonnummer ditt. Presenterer deg for operatøren hos AMK, og forklar at du er på jobb som vekter. Dette er nyttig informasjon for AMK, for det kan hjelpe ambulansen som skal finne deg senere. Hvor? Forsøk å beskrive best mulig om hvor du befinner deg. Gi noen holdepunkter, for eksempel hvilken bygning du er i, hvor man kan komme seg dit, adresse og etasje. Når du ringer inn, er det lurt å fortelle hvilken by du er i. Ved enkelte tilfeller kan du nemlig bli koblet til en AMK-sentral, et helt annet sted i landet. Hva? Fortelle hva som har hendt. Hvis du kan, så gi opplysninger om hvor mange personer det dreier seg om. Alder og kjønn på personen. Hvilken skade eller symptomer pasientene har. Hvordan tilstanden til pasienten. Om noen har sett hva som skjedde. Når ambulansen kommer. Hvordan kommer ambulansen seg til din posisjon? Får du sendt noen for å møte ambulansen hvis din posisjon ikke er lett tilgjengelig? På den måten kan pasienten raskere få hjelp. Etter at ambulanse er kommet, endrer dine oppgaver seg. Ambulansearbeiderne tar over pasienten, og du trekker deg tilbake. Din jobb nå er å bistå ambulansepersonalet med det du måtte ha av informasjon, være parat hvis det er noe de trenger hjelp med, og gjøre det du kan for at de skal få arbeidsrom. Ved enklere tilfeller, som mindre skader, lettere sykdom eller liknende, kan du kontakte legevakten på telefon 116117 for å få råd eller hjelp til å vurdere situasjonen. Kapittel 12-3. Pasientundersøkelse. Når vi skal vurdere om en pasient er i en kritisk eller ikke kritisk tilstand, utfører vi en pasientundersøkelse. Dette er en metode vi bruker for å kunne prioritere det viktigste når vi skal gi første hjelp. Det finnes flere metoder for pasientundersøkelse. Den vi presenterer her, er en av de vanligste. Den kalles ABCD-metoden, og ifølge den skal vi alltid undersøke i prioritert rekkefølge. A. Om pasienten har mulighet til å puste, og om luftveien er frie. B. Om pasienten puster, eventuelt hvordan pusten er. C. Om pasientens sirkulasjonssystem fungerer som det skal. D. Om pasienten har bevissthetsforstyrrelser. E. Om pasienten har noen synlige skader og påvirkninger fra miljøet omkring. Undersøkelsen bør utføres raskt, og vi bør gjenta den for å holde kontroll på tilstanden til pasienten. Hva bør du tenke på før og når du går inn i en situasjon som kalles initial vurdering? Tenker på egen sikkerhet. Er området trygt? Bør du treffe tiltak for å sikre deg selv eller pasienten? Husk, en skadet førstehjelper er en dårlig førstehjelp. Tenker på omgivelsene. Kan du se tegn til hva som har hendt? Er det skademekanikk? Er det noe som tilsier at det har vært høy energi til stede når skaden skjedde, eller finnes det andre tydelige tegn?
Finnes det vitner til det som har skjedd? Har noe ringt 113? Finnes det andre som kan hjelpe til? Er pasienten bevisst eller bevisstløs? Er pasienten mulig å vekke? Reagerer pasienten på smerte? Har pasienten massive, livstruende blødning som må håndteres med en gang? Hva kan du gjøre? Se på. Snakke til. Ta på. Vær bevisst på situasjonen rundt deg, løft blikket og snakk med dem som til stede. Hvis personen ikke bevisst, forsøk å snakke til ham og påføre smerte for å se om han reagerer. Rull og klem knokene ned mot brystbeinet eller påfør smerte på en annen måte. Se etter reaksjoner hos pasienten. Massive blødninger, som såpass store at de livstruende, må stoppes så raskt som mulig. Påfør press på skadestedet. Ved tydelige tegn på alvorlig skade, bør du varsle 113 så tidlig som mulig, for raskest mulig å få hjelp.